vi tilbake med andre omgang. Noen sentrer. Og det ser ut som vi kan stikke tilbake for å bli reddet av FN. Der, tiden er redder. Der, så er det fint spasningsspill, men han blir taklet. Setter til fotballgutt, og fotballgutt skårer! Ser tilbake igjen. Oi, fotballgutt har han. Han skyter med den tiden er redder. Det blir straffespill konkurranse. Den går rett inn. Den bommer. Den bommer. Den går rett inn. Den går rett inn. Den går rett inn. Den bommer. Moms. Moms skårer. Vinner, kan jeg vinne?